La oss hoppe til første historie om røyking. Og hvis vi ser på denne bransjen her, så er det jo et fantastisk bilde. Da jeg var ung, så var det rundt halvparten av befolkningen som røykte. Blant mennene var tallene enda høyere. Og vi ser at kurven har gått ganske kraftig nedover når det gjelder dagrøykere. Det er på mange måter kanskje noen av de største endringene som har skjedd i det hele tatt i Norge de siste årene. Jeg pleier altså for mine studenter å sammenligne det med mobiltelefonbruk, internett og alle mulige sånne ting. Røyking var en del av dagliglivet vårt, og det er det ikke lenger. Stadig færre som røyker. Men det vi ser under er en annen kurve som vi ikke har vært så opptatt av, nemlig av og til eller festrøykere. Det vi ser er at den er ganske flat. Det er rundt 10%. Hvis vi ser på forholdstallet mellom dagrøyk og festrøyk, så ser vi at det for 1970 så var det 51 omtrent. 5 ganger så mange dagrøykere som festrøykere. Og nå er vi nede på 1,5 til 1. Sånn at festrøykerne vil på mange måter i det offentlige rom ta mye større plass. Det er mange flere festrøykere som på en måte blir synlige i forhold til antallet røykere. Hva kjennetegner så røykerne? Og dagrøykerne er rett og slett i økende grad den mest svakstilte gruppen vi har i samfunnet når det gjelder de store. Det er noen som er som røyker, som selvfølgelig synes dette er ubehagelige nyheter, og jeg må begynne å røyke. Men det er, når vi ser på tallenes tale, så er det virkelig det stedet hvor det slår inn på en måte sosioøkonomiske problemer, trøbbel på skole, foreldre med lav utdanning, egen student, klare å holde skoleprosjektet i gang og så videre. Her har vi sett på risikofaktorer en longitudinell studie har kjørt, for det er fullt ungdom fra de var tenårene tidligere på 30 år. Og vi ser at de som har veldig få sånne risikofaktorer, flinke på skolen, ikke har foreldre som røyker, som selv kommer fra høyere sosiale lag, aldri er borte arbeidsløse i 20 år og sånne ting, så er det nesten ingen som blir røykere. Hvis du har høy risiko her sånn, så er vi oppe i 2/3 fortsatt, selv om det er ganske få som røyker i den totale befolkningen. Så røyking er på mange måter det stedet hvor kanskje klassestempelet er tydeligst når det gjelder bruken av rusmidler, som er forholdsvis. Men hva med disse? Hva med festrøykeren? Hva med snuseren? Og hva med de som nå begynner å bruke e-sigaretter? De kommer til å se mye mer av, og som da akkurat når regjeringen aksepterer bruk av. Primært fordi det kan se ut til å virke ganske godt i røykeavvenning. Hva vet vi om denne gruppen? Og som sagt så er denne gruppen relativt sett mye større, ser det ut fra befolkningsstudier, enn den var i forhold til dagrøykerne. Jo, hvis vi tar helt ferske tall, så ser vi at når det gjelder ungdom, så har faktisk festrøykerne nå, dette er ungdomsdata fra Norge, så er festrøykerne nå 4-1 omtrent når det gjelder i forhold til dagrøykere og blant studenter på Universitetet i Oslo. Det er omtrent det samme tallet, rundt 5 ganger så mange som røyker på fest som det er som er dagrøykere. Så blant mine studenter så er det ganske uvanlig å være dagrøyker. Jeg er det på Universitetet i Oslo på en 3-4% under det, mens det er da en 12-14% som er festrøykere. Så vi ser at festrøykerne, som er ganske interessante, som jeg skal komme tilbake til, de blir relativt sett ganske mye vanligere enn dagrøykerne. På hvilken måte spiller dette sammen med sosial klasse? For å ta data fra Oslo, vi finner nok det samme i andre deler av landet også, men Oslo er en veldig delt gruppe. Oslo vest er liksom overklassedelen av Oslo. Høy utdanning, høy inntekt, folk lever lenge, folk har sunne levekår. Boka kom akkurat, den delte byen. Mens indre Oslo øst, særlig utover i Groruddalen, søndre Nordstrand, er områder med lavere utdanning, lavere inntekt, lavere og mange flere på sosiale for eksempel. Hvordan er røykemønstrene blant ungdom fra denne delen av byen? Når vi ser her, dette er de 2 rikeste bydelene i Oslo, Vestre og Nordre Aker, dette er Nordstrand, som er på mange måter vestkanten til østkanten. Her ser vi at det er nesten ingen dagrøykere.
Vi ser at dagligrøykerne befinner seg særlig i Pellet oppover i Groruddalen, fra gamle Oslo og oppover bydel Alna, Bjerke og så videre. Det er også en del her nede i Søndre Nordstrand. Så vi ser at allerede blant ungdom så ser vi at Oslo er en veldig klassedelt by med hendt på røykemønstrene. Det er rett og slett ungdom fra svakstilte bydeler som da har mye høyere dagrøyking. Men hva med disse festrøykerne? Dere har kanskje gjettet allerede. De finner vi nettopp i de mest velstående bydelene i Oslo. Det er Vestre Aker, Nordre Aker, Nordstrand. Her ser vi at det er faktisk rundt 20% festrøykere. Frogner bygde ligger også temmelig høyt. Mens det er ganske få festrøykere oppover i de områdene som er mer svake. Så vi kan på en måte se at det er en sånn pussig dobbelthet i røykevannene, som da innebærer at vi, når det gjelder daglig og nikotinavhengig røyking, så er dette langt på vei ferd å forsvinne i Norge. Det er stadig færre blant de yngste aldersklassene, så er vi nede på 3-4-5% liksom. Men de som fortsetter å røyke, det er stadig mer marginale grupper. Det er ikke svake ressurser som er utenfor arbeidsmarkedet. Det er jo ikke noe stigma, det er tidlig å røyke, det er veldig mange som røyker opplever. Og det er også, ser det ut til, i høyere grad en genetisk sårbar gruppe. Altså, det er rett og slett sånn at gener er ulikt fordelt når det gjelder sårbarhet, og den gruppa som da særlig er vanskelig for å slutte å røyke, ser vi nå at vi kan koble til genetiske markører av sårbarhet for avhengighet. Så det er denne gruppa som vi da også selvfølgelig har hatt en tobakkspolitikk i forhold til, som har vært knallhard. Det er ingen tvil om at det er mulig å nekte for ansettelse i bedrifter som røyker, som jeg er veldig kritisk selv. Det er knalltøft for de som røyker, så er det knalltøft å på en måte finne steder å røyke, prisene øker og så videre. Så spørsmålet er selvfølgelig om de virkemidlene vi har brukt i forhold til røykerne så langt, om de virkemidlene er veldig treffsikre for denne gruppa. Det er et politisk stridstema som jeg tror er viktig å diskutere mer i årene som kommer. Men hva med den andre gruppa? Jo, det er disse hippe festrøykerne. De holder altså stand, eller kanskje blir de flere. Og kanskje bruker de nye tobakksprodukter, snus og e-sigaretter. Her handler det mye mer om ungdommelige overskridelser, om en slags lek med fare. Dette er mye mer ressurser i gruppen her sånn. Og poenget er nok her sånn, ut fra noen studier vi har gjort for å ha kvalitativ intervju av disse på Universitetet i Oslo, det er at dette fungerer bare når du har kontroll. Altså for å si det sånn, det er kult å røyke utenfor Litteraturhuset på kvelden i Oslo, men det er ikke kult å gjøre det på formiddagen hvis du jobber på et kontor og du skal gå an på gata og ta deg røyk. Så det er rett og slett det med å ha kontrollen over dette som er ganske farlig. Alle vet at sigaretter er farlige. Derfor så vil det være det å kunne ha kontroll og ikke bli dagligrøyker som tydeligvis gjør dette såpass spennende og magisk for den som prøver. Ofte ser det ut at denne gruppa er mindre genetisk risiko. Så dette er jo selvfølgelig noe å tenke over i kveld når man har middag og skal ut og ta seg en sikker utenfor sikkert får lyst til. For andre spør hverandre, har du kontroll eller har du ikke kontroll? Det er bare hvis du har kontroll at du er kul og hipp og så det blir det. Så dette er på mange måter noe av det mest spennende som vi har sett. Altså jeg ble veldig overrasket da jeg så disse kartene over Oslo. Ikke så veldig overrasket for at liksom, dagligrøyking følger på en måte det vi vet om dagligrøyking i voksengruppene, men det at festrøyking var så ekstremt populært blant de aller rikeste, aller mest vellykkede, aller mest høyt på strå. For øvrig, kommer vi til å begynne på der, så finner vi noe av det samme for alkoholbruk. Alkoholbruk er også veldig populært i grupper med høy utdanning og inntekt. Hva slags bråk har vi hatt om røyking i det offentlige rom? Jo, over hele den vestlige verden så har man kjørt meget kraftige bilder. Dette er et bilde fra Australia. Hvor du kjører, det er bare å se på sigaretteskene du kjøper i butikken og sånn. Masse av kolesterol, tette halspulsårer, pulsårer, det er kreftsvulst og så videre. Det er en forferdelig ekkel type intendert skremsel. Dette bildet fra Australia også er jo da forferdelig. Man dør av røyking, og det sitter sørgende barn og ektefeller.
Så det på mange måter internasjonalt en veldig sånn offisiell og akseptert retorikk som Norge veldig langt på vei følger også. Dette begrunnet? Jo, det jo faktisk sånn at det skrevet man døra. Altså en grunn til å starte dette med å snakke om røyking, det hvis du ser på tall over hvor mange tapte fiske, lever, har vi ved forskjellige stoffer, så ser du at det tobakk som ligger klart på topp. Det en grunn til for konkurranser som denne å snakke om røyking, fordi det greit folk døra. Men vi ser at alkohol kommer på en sterk annenplass, og så kommer narkotika veldig mye lavere. Så tobakk og alkohol de viktigste stoffene, de psykoaktive stoffene når det gjelder befolkningens helsetilstand. Men vil vi kunne komme til å se dette bildet her, altså i Oslo, det da en veldig stygg ulykke for noen år siden. Føreren, en ung gutt, hadde kjempepromille. Begge de to kvinnepassasjerene ble drept, han selv ble drept. Man kunne tenkt seg at når de gikk på Polen neste gang og skulle kjøpe en god vin fra Bordeaux, at du fikk det bildet under hvilket druer som ble brukt, eller ville at skrulkleveren der sånn på siden. Noen ler og humrer, fordi de vet at det vil ikke skje. Men altså, hvis det sånn at alkohol nesten like farlig som tobakk, hvorfor tar vi ikke sjansen på å kjøre sånne ting på de fine vinflaskene fra Italia og Frankrike? Jo, det fordi at alkohol skrives inn i en helt annen rammefortelling. La oss hoppe tilbake til valgkampen for et par år siden. Vi ser at denne mannen her nå blitt justisminister og har ansvar for å holde orden og ro blant annet. Det var Anders Andersen sa i juni 2013, altså et par måneder før valget. Han lovet, dersom FrP kommer i regjering, så skal vi kutte en rekke forbud. 30 forbud navnga han. 9 av disse forbudene gikk alkohol. Det skal bli tillatt en salg i butikk. Brennevin til 19-åringer, hjembrenning, skjenking etter klokken 3 om natten og så videre. Sånn at dette var på mange måter et sånt politisk program for FrP. Og nå vet vi jo alle at siden Kristelig Folkeparti kom på vippen, så satte de foten ned og sa at det kom til å tale noe av dette. Men taxfree-kvoten har økt, og det klart at dette ikke en misforståelse. Dette noe rett og slett Andersen mente ville være en fornuftig politikk, og som han antageligvis trodde vi kunne tjene penger, altså stemme på. Så poenget der at vi beveger oss fra tobakk over alkoholfeltet inn i en helt annen verden. Her det snakk om noe mange mener at fornuftige varer som vi skal ha best mulig tilgjengelighet for, det masse rimelig forbud. Og så relativt sett så var jo alkohol det viktigste av de 30 punktene, siden 39 punkter handlet om alkohol. Så hvorfor det blitt sånn? Hvorfor det blitt sånn at alle for å kjøre bilder av kreftsvulster når det gjelder tobakk, mens alkohol feirer vi, og finansminister Siv Jensen smilte og kom med godbiten på revidert budsjett, jo taxfree-kvotene skal øke. Hvordan kan hun si sånt? Hun kunne ikke sagt det på når det gjelder røyking. Jeg helt sikker på at hvis hun hadde sagt at yes, nå får du lov til å ta med 2 kartonger med sigaretter inn i stedet for 1, det ville ikke gått for en finansminister. Hun kunne selvfølgelig ikke sagt det. Vi kommer nå til å se noen fingre med folk som tar hasj i landet. Det ville jeg ikke vært mulig, men på alkohol så det mulig å snakke på denne måten. Med andre ord noe med alkohol som helt annerledes enn de andre stoffene. Det vi ser, hvis vi ser på statistikken her, sånn, det jo at alkoholforbruket har økt ganske kraftig i befolkningen. Det ser ut til å flate ut nå. Men det har primært økt hos folk i min aldersklasse. Altså, det folk over 50 som økningen, står for økningen, og det særlig vinforbruket som har økt. Sånn at et ganske godt tips, tror jeg, det at morgendagens alkoholproblematikere, det disse koselige gamle menneskene som da drikker for mye. Altså, vi har jo tradisjonelt, jeg har vært her mange ganger tidligere i Norge, og det jo stort sett ungdommen vi bekymrer oss over. At tenåringen kommer full hjem, eller at tenåringen roter seg bort i et eller annet rart i fylla, eller roter seg bort i andre stoffer enn alkohol. Men det veldig mye som tyder på at de store alkoholproblemene våre kommer til å se på sykehjem, eller når oldefar eller bestefar kommer på julemiddagen i en trygg familiekontekst og blir dritings og begynner å sjikanere. Det mye vanskeligere selvfølgelig å ta oldefar i øreklippen enn å ta 15 i øreklippen og sende ham på. Så det noe med
måten vi har tenkt om alkohol på som kommer til å endre seg. Jeg har allerede fått en god del rapporter om folk som jobber på sykehjem som synes det er veldig vanskelig å si at nå må du bare kutte ut den rekkinga til en mann på 80 år som har drevet med dette de siste 30 årene. Så vi kommer kanskje til å se noen forandringer her sånn. Men det er klart at selv om forbruket har falt ganske kraftig hos ungdom, som vi ser komme tilbake til, så er det noe med at det Anundsen spiller på når han skal gi frislipp på alkohol, det er noe som ligger veldig dypt i vår kultur. Vi har selv gjort noen ganske morsomme studier av russetida. Nå vet jeg at det er mye mindre intensiv russetid i Nord-Norge, men dere har en god del av det her også. Sist så var det altså da, i 2015 så var det 180 busser på landsbasis, 4500 deltakere, og det er i hvert fall 10 000 som såkalt ruller. Igjen så er det Oslo Vest som er av lista. Det er 3 uker utagerende fyll. Så selv om ungdom drikker mindre enn før, så drikker de mer enn nok i russetida. Hva kjennetegner denne russetida? Altså, det som er noe av poenget er jo at det er lov å gjøre ting som det vanligvis ikke er lov å gjøre. Så knuteskjemaet, som ble etablert hvert år, det er slik. Hvis du vil ha altså, gjenstander i russetida, kongla, da skal du ha hatt sex i skogen, men det skal ha vært en vitne som har sett på at du og en annen person har sex. Det som jeg synes var litt søtt, tatt min egen alderbetraktning, er at som de selv synes var det mest grove, mest radikale avviket. Det var kamferdropse. Det er å ha tungekysset en person over 60 år. Det var begrunnelsen her er at det er selvfølgelig bare pedofile som tungekysser med en så dette var virkelig ganske drastisk greie. Så poenget her er jo at du setter normer ut av spill, du får lov til å gjøre ting du ellers ikke får lov til for et par uker. Men så skal selvfølgelig dette normskiftet begynne å feste seg igjen, sånn at hvis du er russ ute i september og oktober, så er selvfølgelig ikke ting bra. Men poenget er at dette er noe av det samme som du ellers også får lov til under alkoholbrus. Så et eksempel på en som beskrev dette, også en fra Oslo Vest, gullkongla. Det høyeste målet er gullkongla, det er å ha 6 i et tre. Altså du klatrer opp i et tre, har 6, hvis noen står og ser seg endre. Det var ikke sånn han ene på bussen drakk beinene fra han fant. Så dette er ganske drastiske fortellinger. Men når disse ungdommene forteller hvordan foreldrene, hvordan politiet, hvordan lærere reagerer på at du kommer halvfull på skolen for eksempel, så er det liksom, jeg var jo russ en gang jeg også sånne ting, så det er veldig aksept for denne type atferd som da er knyttet til et ekstremt høyt inntak av alkohol. Så jeg har fortalt dette av og til på konferanser i internasjonale sammenhenger. Altså, andre land så regnes jo Norge for å være et ganske sånn alkoholrestriktivt land. Dette blir folk virkelig rystet over. Altså at man har denne generelle aksepten for alkohol i Norge. Og for denne type overskridelser. Likevel så er altså igjen tallenes tale veldig tydelige. Andelen som har vært tydelig beruset over de siste 20 årene har falt veldig dramatisk. Jeg har regnet frem og tilbake opp og ned på dette, men det er ingen tvil. Det er en veldig radikal nedgang i bruken av alkohol og ikke minst beruselse blant yngste, selv om du har denne type unntak som russetøy for eksempel. Så hva skal vi si om dette? Hva kommer dette egentlig an? Det vil jeg si er 10 000 kroner spørsmålet. Vi har jobbet ganske mye med det, men vi har bare noen tilløp til svar. Jeg vil si at en mulighet er rett og slett at en del ungdom er lei av halvfulle foreldre eller besteforeldre som da gjør dumme ting. I gamle dager så var jo det å bruke alkohol en protest mot foreldre, altså det å bruke alkohol, drikke seg fullt i og så videre. Det symboliserte en eller annen form for motstand og opposisjon. Så var det klart da jeg selv var ung, så det å gjøre dette sånn litt hemmelig og forbudt var spennende, og du brøt noen normer. Kanskje er det det motsatte nå. Det er en del ungdommer som forteller at det å på en måte stå for en sånn linje er ganske komplisert. Kjefte på foreldrene for at det er som noe som da kan skape på en måte problemer i sin av. Det er helt klart at det er mange ungdommer som henger hjemme og spiller nettspill og er på sosiale medier og sånne ting, hvor det ikke ligger så mye rett selvfølgelig for å bruke alkohol.
gamle dager så var det å være ute på gata, uorganisert fritid, et sted hvor det da var det mange sånne, ofte sånne steder, så var det sånn mer sannsynlig at du brukte alkohol. Nå det, altså vi har spurt ungdommer, har du vært mye på gatehjørner eller hengt på snackbar, sånn som vi spurte for 30 år siden, og de ungdommene vet ikke hva en snackbar altså sånn at hele dette med uorganisert fritid, det nok noe som på en måte ikke har samme form som tidligere. I noen byer som Oslo så det klart at muslimske ungdommer påvirker langt utover seg selv. De bruker mye mindre alkohol enn andre. Jeg har blitt spurt av vestkantforeldre som bekymret hvordan skal vi gjøre med alkoholbruk hos oss, og så har jeg sagt at ok, fullt til østkanten så går det mye bedre. Ikke for da ungdommer får muslimske venner så går det mye bedre. Det synes jeg selvfølgelig ikke en opplagt løsning på problemet. Og så det nok noen ungdommer som mye mer tidligere opptatt av kropp, trening, fitness. Vi ser det i særlige jentegrupper, altså at det sånne blogger hvor alkohol på en måte hører dårligere med. I disse studiene, disse ungdatastudiene andre vi har kjørt over mange år, så det nok liksom veldig mye som peker i riktig retning, men det nok kanskje sånn at dette med fett, gluten, sukker, gluten, sånne ting tar litt stor plass for enkelte kvinner, særlig enkelte jenter. Og denne kontrollen som vi ser da kanskje kan av og til vi ser at det en tendens til økt forekomst av idealiserte mentalhelseproblemer, angst, depresjon, og det kan tyde på at det en del av dem som på en måte ligger i dette grenselandet sånn, hvor veldig sterk kontroll på mange måter noe som da hører med i en sånn pakke av noe slags vellykket. Så det veldig mye bra med denne endringen hos ungdom, men jeg tror kanskje at noen vil være oppmerksom på denne typen litt sånn overkontroll hos særlig en del jenter, som da også kan av og til være knyttet til spiseproblemer. Så skal vi over til den tredje fortellingen, som handler altså om hasj. Og det ingen tvil om at det var den største og mest dramatiske endringen vi har hatt av rusmiddellandskapet i Norge. Det skjedde sommeren 66, 67, 68. Dette et bilde fra Oslo, hvor disse folkene samlet mellom slottet, altså Kongens slott, Slottsparken på det som kallet Nisseberget, og i bakgrunnen ser Universitetet i Oslo. Og det var tidlig samlet 300-400 ungdommer i Slottsparken i somrene. Og vi ser at de spilte gitar, de hadde gutta til langt hår, og de røyka hasj. Som selvfølgelig var en ekstremt provoserende handling, og et av de aller mest synlige. Så kom dette inn og har blitt værende. Vi har skrevet mye om dette i forskjellige prosjekter, og min tanke at det blir en sånn subkulturell pregning av cannabis. Det kom sammen med protest mot Vietnamkrigen, ungdomsopprør og alle mulige andre sånne ting, så det ble liksom, og ikke minst ny musikk, Rolling Stones, Grateful Dead og sånne ting, så det ble liksom den subkulturelle pakka som ble liggende rundt cannabis. Hvis man er interessert, så har vi skrevet flere bøker om dette, men særlig til cannabiskultur. Og det har nok gjort dette stoffet mye mer slitesterkt enn det kanskje kunne komme til å bli ellers. Men det altså den store fortellingen på dette feltet når det gjelder cannabis særlig, at en del av denne avviklingen av war on drugs i veldig høy grad retter seg mot cannabis. Det var USA som satte i gang denne krigen. Det var en tale Richard Nixon holdt i 1971, hvor han sa at denne krigen mot narkotika den viktigste krigen vi kommer til å stå overfor. Og av den grunn det USA som på mange måter har formet den internasjonale narkotikapolitikken. Av den grunn så det selvfølgelig særlig oppsiktsvekkende at det USA som ser ut til å gå raskest frem når det gjelder å avvikle dette og begynne å delvis dekriminalisere, begynne medisinsk cannabis og nå gradvis legalisere cannabis. Det et paradoks som mange stusser over. Jeg har selv vært mye i USA de senere år, og dette bildet her fra Los Angeles, fra noe som heter Venice Beach. Der det 20 omtrent sånne doktorer som holder til nedover denne stripa, og den etter Kush Doctor, og det de gir ut det eneste de har altså en slags resepter eller recommendations for bruk av marihuana.
Jeg gikk inn til han her, kursdoktor, sa at jeg sov litt dårlig, hva som driver seg riktig når jeg er ute og reiser. Og så spurte han om han også kunne hjelpe, så sa han at ja, du kan få marihuana meg, og da så hjelper det. Ja, jeg kommer til å sove som en stein. Har et på kvelden, så sover jeg som en stein. Så sa jeg, ok, la meg tenke litt på det. Det koster det, $100. Så sa jeg, ok, la meg tenke litt på det. Så gikk jeg på vei ut, så sa han, ok, $50. Jeg gikk inn på en god del andre sånne tilsvarende steder, og det var akkurat samme fordeling. Jeg sa at jeg konsentrerte meg litt dårlig, jeg sa at jeg hadde litt vondt i nakken, jeg hadde litt vondt i ryggen, jeg hadde uopplagt, dårlig matlyst. Uansett hva jeg hadde av problemer, så kunne jeg bare få meg medisin med rønn og skulle hjelpe. Det var akkurat samme. Prisen gikk ned, det snarere nærmere det skulle si. Så medisinsk marihuana har på mange måter i USA vært en sånn vei inn til en endring av dette feltet. Selv om det kalles medisinsk marihuana, så er det helt opplagt, også i veldig høy grad, noe som brukes for recreation, altså som rus. Men altså som noen av dere har merket det, så var det for da 2-3 år siden, så gikk de 2 første delstatene Colorado og Washington inn for recreational cannabis use, som er da noe annet enn medisinsk bruk, altså det er mye lengre skritt. Dette er fra Washington, hvor de kan gå inn og kjøpe dette. Det er regulert omtrent som tobakk og alkohol. For de som følger med det internasjonale nyhetsbildet, så vant altså Justin Trudeau, som er nå blitt statsminister i Canada, i det liberale partiet. Der oppe han vant valget i Canada i forrige uke. Han går også inn for total legalisering av cannabis etter den modellen man har i da 4 delstater. Det var altså Washington, Colorado, Oregon og Alaska som da nå regulerer cannabis på samme måte som tobakk i USA. Han gikk inn for dette, og det vil jeg tippe innebærer at Canada også kommer til å ha et legalt kjøtt på samme måte som det regulerer tobakk og alkohol i løpet av 4-5 år, hvis ikke et eller annet rart skjer. Og som jeg nevnte i stad, så er altså UNGAS-forhandlingene som kommer i FN i Wien og i New York neste år, de er veldig mye knyttet til dette. Hvordan skal vi lage en ny narkotikapolitikk? FN er et veldig tregt system å endre, men alt tyder på at veldig mange land mener at de har gjort noen feil her sånn. Og USA ligger altså på mange måter i front. Hva skal vi si om dette? En grunn til at dette har skjedd er nok 2 studier som legen David Nutt publiserte i England sammen med en stor gruppe forskere i The Lancet, hvor de prøver å diskutere hvor farlig er egentlig de forskjellige rusmidlene. Poenget er jo at grunnen til at noen stoffer lå under narkotikakonvensjonen helt fra Single Convention 1961 var at de ble regnet som spesielt farlige. Altså grunnen til at vi kjører en tøff politikk i blodet cannabis for eksempel, er at det er et mye farligere stoff enn for eksempel tobakk og alkohol. Det dere nødt kom fram til var at alkohol er på mange måter det farligste stoffet. Særlig fordi at det gir så store skader på andre enn brukeren selv. Heroin kom på andreplass, tobakk på tredje, amfetamin litt under det, og cannabis ganske mye lavere. Sånn at hovedpoenget med denne reageringen her er jo at det er ikke noen spesiell sammenheng mellom stoffenes strafferettslige status, om de er legale eller illegale, og deres grad av fare. 2 av de legale stoffene, tobakk og alkohol, ligger altså helt opp mot toppen av farlighetsskala. Man kan si mye om dette, og denne studien fikk ganske mye kritikk, men på en eller annen måte så tror jeg den bidro til å endre klimaet på dette feltet. Den kom altså for 5 år siden, og den er ekstremt utsitert. Argumentene til Nødt vil være knyttet til at de trenger en strengere alkoholpolitikk. De tar ikke alkoholen ordentlig på alvor, mens det er kanskje grunn til å diskutere om narkotikapolitikken har fungert bra nok. Jeg har truffet det noen ganger, så jeg har diskutert dette med han og sagt at jeg tror du tar på mange måter feil når det gjelder cannabis for eksempel. Fordi denne forskergruppa her, det er en gruppe av neuropsykofarmakologer, altså det er folk som da jobber med medisinske aspekter ved disse stoffene. Så de ser nok ikke hvordan disse stoffene faktisk virker ute blant folk. Jeg mener at cannabis er et nok så farlig stoff i Norge. Og la meg referere til et par studier jeg selv har gjort. Hvis vi da ser på folk som bruker hasj ved 20 års alder, så ser vi at den gruppa som da ikke har brukt hasj, den er her. Vi ser at når det gjelder siktelser de neste 20 år, så ser vi at den gruppa som ikke har brukt hasj, den har
forholdsvis få siktelser. Har du brukt hasj mer enn 11 ganger, altså litt mer regelmessig bruk, så ser vi at siktelsene spretter i været. Nesten 1 av 4 av de som har brukt hasj, de kommer i politiets klør på en eller annen måte, og vi ser det særlig narkorelatert forbrytelse. Bruk besittelse, men også litt større saker. Så punkt 1, hvis du røyker litt jevnlig hasj når du er 20 år, så sannsynligheten temmelig stor for at politiet får tak i det. For det andre, så har vi også sett på bruken av cannabis mot mottak av sosialhjelp. De som ikke har brukt cannabis, der ser vi at det veldig få som mottak av sosialhjelp. Hvis du ofte bruker cannabis, altså den ukentlig siste år, så ser vi at det nærmer seg halvparten som da nærmer seg 40% som da har mottatt sosialhjelp siste år. Begge disse tingene publisert i bra tidsskrifter, så jeg var litt overrasket over, og vi har kontrollert for masse annet ved disse personene. Nå det masse såkalte bakgrunnsflyng variabler sånn. Men for å si det enkelt, altså hvis du tar en person i 20-åra og vet om den personen at vedkommende en jevn hasjrøyker, så sannsynligheten veldig stor for at den personen også har rotet seg ut av arbeidslivet, ikke klarer for å forsørge seg selv og trenger sosialhjelp. Så jeg vil si at de tar på mange måter feil det vi nødt av medarbeiderne når de sier at cannabis ikke noe særlig farlig. Det muligens ikke et så farlig stoff hvis du ser på det som skjer inni kroppen, det som skjer med deg i forhold til andre stoffer, men hvis du går ut i verden og ser på hvordan det går med hasjbrukere, særlig når de begynner å nærme seg, kommer opp i 20-årene og blir eldre, så ser vi at de blir også marginale i samfunnet. Så hvorfor så fall cannabis farlig? Vi kan tenke oss at det somatiske skader, det vil de fleste sånne overfører si, jo det en del som kan skje ved kroppene. Vi kan bli avhengige, ja, det kan skje noe med avhengighet, men normalt så det cannabis som mindre avhengighetsstand med veldig mange andre stoffer. Mentalhelseskader, der vil jo mange si at der det gode grunn til å anta at det kan skje noe. Og mange har ment at vi kan bli schizofreni for eksempel. Det nok i økende grad et spørsmål med en del sånne studier, men jeg gjerne så trygge på at det noe som skjer med deg, i hvert fall akutte mentalhelseskader ved bruk av cannabis, og ikke minst dårlig konsentrasjonsevne. Det som ikke lagt så stor vekt på noe av det vi har vært opptatt i våre studier, altså en kultur som binder deg fast. Altså, helt overraskende mye av det som var på det bildet fra Slottsparken på slutten av 60-tallet, det finner du fortsatt rundt cannabisbrukere. Jeg har reist rundt hele Norge og intervjuet folk som røyker hasj, og det veldig mye som minner om de folkene som jeg faktisk så på nært hold på slutten av 60-tallet. Det folk med en bestemt type verdier, holdninger. Cannabis veldig ofte knyttet. Dette selvfølgelig stoffet sånn rent psykofarmakologisk, men stilen eller cannabisbrukerne har veldig mye av det vi kalte en sånn fernlivsetikk på slutten av 60-tallet. I tillegg så det en illegal økonomi som kan binde deg fast. Hvis du begynner å røyke mye hasj, så vil du veldig ofte begynne å deale, og da veldig ofte veien ganske kort til folk som da får en annen type inntekt, og som kan rote seg inn i til dels alvorlig kriminalitet. Og til slutt så vil det selvfølgelig en god del som pekte på komme i kontakt med rettsvesenet. Bli stemplet, straffedømt og stigmatisert. Hvis vi skal si noe om hvorfor cannabis farlig, så tror jeg vil mene at dette absolutt en mulig kandidat. Men alle disse tingene her ting som ikke David Nutt og andre har lagt vekt på, og som selvfølgelig ikke primært knyttet til bruken av cannabis i seg selv, men som knyttet til den faktiske virkeligheten vi står overfor i Norge. Så jeg pleier å si til foreldre som bekymret over at ungen deres bruker hasj, så vil jeg si at første spørsmålet mitt ok, dealer sønnen din eller datteren din også? Svarer ja på det, så vedkommende normalt. Dette altså på en måte de mer sosiale konsekvensene av cannabis, ikke bare knyttet til stoffet selv. Hva blir bedre ved avkriminalisering og legalisering? Det ting man selvfølgelig diskuterer. Og hva blir verre? Det som kan bli verre selvfølgelig at forbruket kan øke, og at mange av disse øverste kostnadene sånn, somatisk, mentalhelseskader og sånn, blir verre. Det vi bør gjøre, synes jeg, det å se veldig nøye på hva som skjer i USA nå. Nå har vi på en måte et naturlig eksperiment i USA. Vi vil se på hva kommer til å skje. Jeg vil tippe at om 5-10 år så vet vi mye om det. Og da skal jeg bare gå inn på den siste fortellingen, men la meg bare først si at jeg har vært i USA, så jeg var blant annet på noe som heter Oaksterdam University. Det klassebildet fra dette universitetet som et rent cannabisuniversitet. Det eneste de driver med der å undervise i cannabis.
Nei, jeg har ikke hørt meg, skjønner jeg. Grunnen til at jeg fikk dette bildet, det var at jeg faktisk var med på å bli med på bildet, ellers hadde jeg ikke fått bildet. Så, fordi de skulle tydeligvis sikre seg at ikke noen skulle legge ut dette på nettet eller noe sånt. Men altså, jeg var på noen sånne klasser på dette universitetet, ligger rett ved siden av Berkeley-universitetet. Morsomt, masse om dyrking og mye forskjellige andre. Og det som var litt gøy var også at når vi hadde pauser, så var jo da det var sånne figurer på veggen, altså alt cannabis kan hjelpe mot, multisklerose, ALS, inkontinens, rheumatisk lidelser. Mens de satt og så på disse og røyka på sånne vaporizere, så satt altså veldig mange da og hørte på Grateful Dead. Så det var en sånn rar blanding av litt sånn medisinske greier og gamle hippier som da enda hadde funnet sine greier. Så den siste fordelingen min handler om dette. Altså de redefinerte på mange måter cannabis fra å være noe som var kult og hipt og greit å røyke for å få en rus, til å bli noe som skulle brukes som medisin. Jeg er litt dårlig tid nå, men det siste poenget mitt er altså til heroin. Og la meg gå litt fort gjennom det. Hvis vi ser på opiatbruk i Norge, så har det altså økt på 1950-tallet. Det var et medisinsk iatrogent problem. Det var altså stoffer som stammet fra helsevesenet, og misbrukerne var pasienter. Og i land var den første klinikken i Europa faktisk, etablert i 1961. Det var Carl Evang som var nøkkelmannen her. Helsedirektør i Norge fra 1936 til 1969, tror jeg, og han skrev etterpå den første stortingsmeldingen om narkotikapolitikken. Han var veldig interessert i dette, Carl Evang. Bruvende, veldig viktig person, og en hovedgrunn var jo at det var veldig mange av hans egne som var pasienter. Det var leger, det var sykepleiere, det var farmasøyter, og så videre. Så narkotikaproblemet var på mange måter etablert i samfunnets øvre skikt, særlig de med nærhet til helsevesenet. Sånn så vi landet ut. Men så skjedde jo da det veldig raskt etter at Holland ble etablert i 1961, at vi fikk dette nye ungdomsproblemet. Og du fikk da samtidig da en helt ny gruppe brukere, som da veldig raskt ikke lenger var kriminelle, men som da var pasienter, for disse ble sett på som pasienter. Ingen ble straffeforfulgt i denne første fasen. Politi, rettsapparat spilte noen roller i dette. Men så fikk vi altså kriminaliseringen, og vi fikk da en ny gruppe som ble sett på som kriminelle, og som i veldig høy grad også ble sendt inn i fengsel. Så skjer det altså en merkelig endring etter at denne gruppa særlig heroinbrukere har vært kriminelle i 30-40 år, så begynner den igjen å bli pasienter. Og det skjer på mange måter i løpet av 90-årene. Og jeg tror at og det gjelder primært folk som har et heroinproblem. Hvis det er folk som bruker mye hasj, amfetamin, kokain, eller for så vidt er nikotinavhengige, eller bruker mye alkohol, så er det mye lengre vei til å bruke disse sykdomsbetegnelsene. Dette er nok selv ut til i noen grad et særnorsk fenomen. Jeg tror at en viktig grunn er at man i Norge hadde denne veldig sterke fortellingen rundt Nini Stoltenberg, som dere døde for et års tid siden. Dette ble lansert i farens selvbiografi, boka handler om mennesker fra 2001, hvor han første gang bruker betegnelsen den forbudte eller den hemmelige sykdommen. Så han lanserer en veldig sånn tung sykdomsforståelse av dette, knyttet til Ninis heroinproblemer. Og dette skjer jo da omtrent samtidig med at sprøyterommet etableres i Oslo litt senere. Og dette er jo selvfølgelig da en del av helsevesenet. Det er sånn at her er det helsevesenet som da administrerer en sikker bruk av disse stoffene her. Hvis vi ser på antallet pasienter i LAR, så ser vi at det har økt helt ekstremt fra da det startet i slutten av 90-tallet til det nå er 7500. Og det er nok sånn i Norge at vi har kanskje et eller annet sted, det er vanskelig å vite eksakt, men altså et eller annet sted mellom 8 og 10 000 grademisbrukere, injiserende misbrukere heroin, så det er en stor andel som da er innen LAR. Og dette tallet her, denne kurven her, tror jeg også er ekstraordinært for Norge. Så vi har fått en veldig sterk
nydefinisjon av dette, og jeg mener at det helt opplagt at veldig mange profiterer på dette. Veldig mange som får bedre levekår i sine studier, og klarer å etablere seg på misbruket. Samtidig så ser vi også en økende andel som da lekkasjer av disse stoffene, metadon, Subutex, ut i illegale miljøer. En økende andel av overdosen også knyttet til bruk av samme metodon. Sånn at her står vi overfor, tror jeg, noe som på mange måter en avskygging av noe det vi så på med disse medisinske programmene i California. Og vi har gjort en ganske stor studie av heroinbrukere nå nylig, som vi prøver å publisere nå. Hvor folk beskriver bruken av heroin, hvordan heroin oppleves og så videre, og det selvfølgelig en veldig, en slags fascinasjon av dette stoffet, men samtidig veldig mye negative fortellinger. Men i disse fortellingene så kommer det også, jeg sier ganske sånne motsigelsesfulle fortellinger om LAR og om det å være i LAR, og ikke minst fra folk som utenfor dette systemet, men tett på de som i LAR og går på LAR-medisiner. Og jeg må ta et par eksempler. Emma, som 29 år, bruker heroin, som i LAR. Legen sier at du ikke blir ruset av metadon eller Subutex. Det piste at du blir stein, og det legalt. Veldig mange av disse som i dette systemet kan vi si at dette også rusmidler som har et potensial for rus, ikke normalt ikke alene, i kombinasjon med andre stoffer. Det noe vi må på en måte gå inn og prøve å se på konsekvensene av. Altså hvis disse stoffene i økende grad på gata rundt omkring i misbrukermiljøer forstås som just another drug, så må vi på en måte ta det inn over oss og prøve å se hva vi kan gjøre med disse stoffene. John, heroinbruker i fengsel, forteller dette. En tablett med Subutex kan deles i 2. Pasienten tar sin halvdel, resten deles i 4, og kan gi 4 innsatte en kur etter hver. Det som ikke har gått på heroin tidligere. Det ble akkurat levert en doktoravhandling i Bergen, Christian Moran, som viser dette, altså den veldige delkulturen innad i fengslene når det gjelder disse stoffene, og særlig Subutex. Så dette på mange måter fortellinger om en form for ambivalens, og Thea, som da amfetaminbruker som satt i fengsel, som intervjuet denne studien, de som i LAR, fortsatt junker. Noen på avdelingen så ruset på metadon, og de sover i dagligstånd, eller sover med trygge i kvartresten. Ganske aggressivt. Det neste intervjuet var med en fyr som jeg selv intervjuet, en leder av en stor MC-gjeng i Østlandsområdet, og han var ekstremt aggressiv på bruken av LAR på det fengselet også han satt, og sa følgende: staten deler ut opiater, Dokotin, Subutex og metadon. Her i fengselet tar de bare halvparten selv, resten selger de, det for jævlig, det helt viktig. Så vi ser, tror jeg, etter hvert som dette LAR-programmet ekspanderer og kommer inn også i en god del sammenhenger hvor det kanskje dårligere kontroll, mindre kommuner hvor det ikke noe infrastruktur rundt det, så ser vi nok i økende grad fortellinger som da på en måte motfortellinger til de som de typiske, og de vi liker og tenker at har vært grunnlaget for denne typen utvikling av helsevesenet. Så jeg tror liksom et mer overordnet spørsmål her, som et stort og vanskelig spørsmål, det dette med vi i ferd med i vårt samfunn, det det jeg har liksom tenkt på når jeg har gjort revisjonen av denne boken her, sånn, vi i ferd med å på en måte la sykdomsdefinisjonene og nettet av sykdommer spre seg veldig mye mer enn tidligere. Jeg ser i fengslene jeg selv intervjuet folk, så var det veldig mange som mente at de selv hadde ADHD. Og det mente for så vidt også da de som jobbet i fengslene. En sa at ok, spurte hva slags folk som vil se når du kommer inn her. Nei, det stort sett ADHD. Jeg har vært på kurset, jeg ser det liksom. Og det samme sa også de innsatte. Nei, altså alle her har ADHD. Det har ikke liksom vært så lenge nå, vi skjønner at det det vi har. Og hva gjør du når du har ADHD? Du må bruke noe medisin. I dette fengselet så innebar det bruk av i noen grad Ritalin, amfetamin, men i ganske grad Cannabis også, for å takle denne sykdommen. Kanskje det mer av de som har ADHD, men det klart at dette grupper som da på en måte har ganske vanskelige konsentrerte grupper på skolen. Det sikkert andre definisjoner som også kunne passe her. Hvis du ser, bare for å avslutte her, hvis du ser da på tilstander som defineres som sykdom, som ikke vil bli definert som sykdom, der jeg skrev første utgave med en bok her, så det dette med kvinnelige klimakterielle plager.
Veldig stor innsats fra farmasøytisk industri for å definere dette. Hele generasjonen rundt menns tilsvarende problemer med impotens, altså veldig få ville forstått dette som en sykdomstilstand på 90-tallet. I dag så dette noen av de medikamentene som selger mest, og hvor du får dette selvfølgelig fra leger og andre. Noe av det jeg så nå at dette med skamlethet blant menn noe som da kan bli medikamenter for. Sånn at denne mannen syk? Altså, han har ikke hold på hodet. Amerikanske helseforsikringer diskuterer nå muligheten av å legge ned forsikringer. Så spørsmålet liksom om vi på en måte utvider nettet av ting som da plager vi har, som i gamle dager ville sagt på, ok, sånn nå livet. Det ikke gitt at du kan på en måte ha et godt sexliv til du 95. Hvis du da på en måte ikke har det lenger når du 70 i dag, så vil kanskje det rett og slett som en sykdom. Mister håret, det ikke noe du gjør med, kanskje det en sykdom. Så spørsmålet liksom om vi i vårt samfunn i ferd med å etablere et sånt bredt nett av denne type bestemmelser, som vi forstår som sykdom, og kanskje da den type problemer lar ta sikte på. Det kanskje på en eller annen måte så det en annen type sykdom enn infarkt eller kreft eller noe sånt. Jeg tror vi kommer til å stå foran en ganske stor diskusjon. Konklusjonen blir tilbake til røyking. Kanskje bør en politisk løsning på dette innebære mindre trykk på dagrøykeren. Kanskje dette en så sårbar gruppe at vi ikke bør kjøre de aller groveste og hardeste virkemidlene. Kanskje bør vi prøve å lage mer stigma rundt festbrukerne. Dette jo selvfølgelig mer politiske enn faglige spørsmål. Det kan man kanskje tenke på neste gang man på fest. Det noe med at festbrukerne bidrar til å opprettholde disse røykevanene som vi vet det virkelig folk dør av i dette samfunnet? Alkohol, så altså da sannsynligvis ikke ungdommen problemet. Og kanskje det mye vanskeligere å ha en offensiv alkoholpolitikk i forhold til voksne gutter, eldre mennesker. Kanskje vegrer vi oss mot å som sagt, snakke til voksne mennesker som da har glede av alkohol. Det klart at mange har masse glede av alkohol. Men dess mer det nærmer seg som folk av vår type og legger restriksjoner, dess vanskeligere det. Mye lettere å snakke til ungdom og det rundt oss sammen. Cannabis, der tror jeg rett og slett bare vi skal følge med og se hva som skjer i USA, hva de konsekvensene, øker forbruket, slipper man mye uvettig bruk av rettsapparatet, hva skjer i innlåsforhandlingene, helt sikkert at det kommer til å bli dekket i mediene i som kommer. Og cannabis, heroin, det kostnader ved LAR-ordningen, hva det på en måte et bredere rammeverk rundt dette med å tenke på noen tilstander knyttet også til rus som sykdom, som vi må ta en del omfattende diskusjon om. Så jeg tror at helt til slutt, War on Drugs avvikles nok sakte, men sikkert. Politi, rettsvesen og fengsler kommer nok til å spille en mindre rolle. Jeg tror ikke man kommer til å gi 17 års fengsel for den saken jeg startet ut med her om 5 eller 10 år. Det virker helt urimelig. Hvis California nå kommer opp med 40 millioner innbyggere og legalisere cannabis, så det veldig vanskelig å gi 17 års fengsel for dette i Norge. Og mer generelt så tror jeg en diskusjon om hvor bredt går sykdomsdefinisjonene, det tror jeg vi kommer til å diskutere mer i årene som kommer, har hatt en pris å definere såpass mye som sykdom. Det også noe vi kan diskutere mer. Så det var jeg skulle si, og denne boka kan dere altså lese litt mer om grunnlaget. Tusen takk.